Å være barn en sommerdag. Å være barn en sommerdag, det var å sette Norna 2, vår nye racerbåt på vann, og se den seile over stag og vasse ut i gummisko og redde den i land. Det var å leke øde ø og ligge som en Robinson med hele havet mot sin hud. Det var å ta en liten rød Maria fly i sin hånd og be den fly til Gud. Det var med apens klatrekropp og entre Jensens epletre og vise Lilly at man tør. Det var å ta en smørblomst opp mot Lillys hake for å se om hun var glad i smør. Det var å stikke bær på strå for efterpå å rope slipp til strået slapp dem ett for ett. Det var å være blåbærblå fra øreflipp til øreflipp og stønne. Jeg er mett. Det var å se en svales jag og være meget, meget rik som eier av en sukkerert. Å være barn en sommerdag var simpelt hen å være slik vi alltid skulle vært.